Brexit utløser krise blant britiske pensjonister og britiske entreprenører i Spania. Det betyr at det er slutt på alle mulighetene for briter til å benytte seg av det fantastiske spanske helsevesenet. Det betyr at tusenvis av britiske pensjonister blir tvungne til å flytte tilbake til det evige tåkehavet den engelske øyen er. De hadde håpet på en god pensjonisttilværelse i Spania, og britiske entreprenører hadde jo satsa på å bygge ut masse nye leiligheter til pensjonister, men nå er det slutt. Britiske pensjonister må tilbake. England har meldt seg ut av EU, og da mister de alle rettighetene i Spania. Trist dag.